Jeg skal vise deg hvordan du kan bruke video-til-video-funksjonen i Runway. Først så trenger jeg en kort, liten video. Jeg går inn i kamera-appen, og så går jeg om og velger video, og gjør meg klar til innspilling av videoen min. Hei på deg, og hjertelig velkommen til studiet IKT for lærere og pedagogisk bruk av IKT. Og vi er stolte over at vi endelig har en modul som forteller deg om kunstig intelligens. Der stoppet jeg den videoen, og nå skal jeg ta med meg den videoen som jeg ligger her nede som et eget vindu over i Runway. Jeg går inn i programvaren Runway, som jeg har betalt et abonnement på for å bruke. Jeg går inn i video til video. Inne i denne tjenesten går jeg nå inn, og så laster jeg opp videoen jeg akkurat laget. Finner videoen og trykker på åpne. Nå vil det gå litt tid mens videoen lastet opp og bearbeides og gjør klar til å komme over i en litt annen dimensjon. Så velger jeg å gå inn på preset, og her finnes det et sett av ferdig lagde skapninger. Veldig få av de kommer til å ha munnbevegelser som tilgjengelig. Jeg velger Claymation og lager den i leire. Jeg kan nå velge hvor sterkt han skal være lik originalen ved å dra på denne slidebaren her nede. Men jeg velger nå rett og slett kjapt og enkelt å trykke på generer video. Denne tjenesten her, den har mange, mange små forskjellige innstillinger du kan bruke, men jeg var ute etter i denne videoen å vise deg kjapt og enkelt hvordan du kan lage en video til video i Runway. Og etter meg så kommer det ferdige resultatet. Hei på deg, og hjertelig velkommen til studiet IKT for lærere og pedagogisk bruk av IKT. Og vi er stolte over at vi endelig har en modul som forteller deg om kunstig